Hei! I dag så skal vi lage riskrem med jordbærsaus. Riskrem er vel en sånn typisk juledessert for veldig mange. I hvert fall er det det for meg. Og sånn lager jeg den. Jeg begynner med å lage jordbærsausen, og den kan gjerne lages flere dager i forveien. Eventuelt kan du også putte den i fryseren hvis du vil være ute i skikkelig god tid. Til sukkerlaken så bruker jeg ca. 1 dl vann, som jeg har oppe i gryta først. Og så tilsetter jeg ca. 100 gram med sukker. Og så får det her koke opp. Og jeg skal også tilsette litt vaniljestang. Bruker ekte vaniljestang for å få den gode smaken. Og da tar du bare å snitte et snitt langs stanga, hele veien oppover, og så bretter du ut stanga, så tar du bare å skrape av de fine, gode frøene som ligger inni det her, og den gode smaken ligger. Her bare har du oppi sukkerlaken, og så legger jeg også den resten av den stanga oppi, for det er jo flere frø her som ikke har fått løsnet. Så nå skal det her bare stå og koke opp litt. Det blir en sånn sukkeret løser seg helt opp, og du får en flytende væske. Nå er sukkeret helt oppløst, og nå skal jeg tilsette jordbæra. Jeg har frosne jordbær her, men hadde jeg hatt ferske jordbær, så ville jeg ha avkjølt denne sukkerlaken helt, for jeg har hatt oppi bærene. Men jeg har frosne bær, da tar jeg bare tilsette oppi laken. Skru av varmen, og så skal det bare stå her og trekke litt til bærene er opptint, og til laken er kald. Mens jordbærsausen står og avkjøles, så begynner jeg med riskremmen. Og her har jeg juksa litt. Jeg laget risengrønnskrett i går. Og den har jeg smaksatt med en kanelstang og en vaniljestang. Det gir en ekstra god smak på grøten. Du får litt mer sånn julegrøt. Jeg begynner med å lage krem. Tar også tilsett 3 dl kremfløte. Og så tar jeg tar rundt en spiseskje med sukker. Sånn. Og så tar jeg også kjører den med mikseren. Sånn, der er kremen ferdig. Så da skal den vendes inn i risgrøten. Når jeg ser opp i risgrøten min litt her, så ser den litt fast ut. Og da tar jeg og tilsetter litt melk først, bare for å få den litt mykere i konsistensen. Så jeg bare rører kjapt sammen. Blir risgrøten for kompakt, så kan det bli vanskelig å få rørt det sammen, sånn at du får en jevn riskrem. Når grøten har fin konsistens, så tar du også bare å vende inn den typiske kremfløten i grøten. Bare vend med store bevegelser, og ikke rør mer enn det som er nødvendig, fordi at nå har vi jo masse luft i kremfløten her, og hvis vi rører for mye, så forsvinner den, og da får vi en litt sånn suppet riskrem, og det vil vi jo ikke ha. Vi vil ha en luftig og god riskrem. Nå har riskremmen fått riktig konsistens, og da gjenstår det bare å smake om den trenger mer sødme eller salt. Og denne smakte sånn som en skull. Jeg hadde jo i vaniljestang og kanelstang når jeg kokte denne grøten. Men hvis du ikke har det, så kan du tilsette en vaniljestang, frøen av vaniljestang, i kremfløten når du pisker den. Da er riskremmen ferdig, så da er det bare å sette den i kjøleskapet frem til den skal nytes. Da har sukkerlaka med jordbær avkjørt seg, så nå skal jeg kjøre det litt med stavmikseren. Og jeg begynner med å fjerne den vaniljestanga som jeg hadde oppi. Så tar jeg bare og heller hele blandingen oppi en mugge som er egnet til å bruke til stavmikseren. Så er det bare å mose det fint. Nå er all bæra most fint, og jeg har fått en slett og fin saus. Da skal jeg smake til jordbærsausen med litt sitronsaft. Her har jeg presset en halv sitron, det er ikke sikkert jeg trenger så mye, men jeg begynner litt med kanskje halvparten. Og som alltid når man lager mat, må man ut og smake for å kjenne om det smaker sånn som det skal. Denne synes jeg hadde en fin balanse mellom det søte og det syrlige. Nå er sausen klar. Sett den i kjøleskapet frem til den skal brukes. Jeg har brukt jordbær her, men du kan gjerne også variere med bringebær. Da gjør du akkurat det samme. Men det du må gjøre i tillegg da, er at du siler den ferdige sausen, så du får bort alle de små bringebærsteinene. Riskremmen er klar for servering, og sånn ble den til slutt.
I vår familie på julaften så bruker vi veldig ofte å ha en mandel oppi her. Så den heldige finneren får jo en eller annen spennende premie. Sånn. Og med litt saus på. Nå gleder jeg meg. Den satt som en skuld, den. Velbekomme.